Hvorfor er det en djevel i akuttmottaket her? Altså, det er liksom det første du får se i introen her, og det gjør meg litt spent på det spillet her. Jeg har ikke spilt det her på veldig mange år, så jeg husker egentlig ikke så veldig mye av det som skjer her nå, egentlig. Jeg husker introen, men jeg husker det samtidig ikke. Lege som sitter og spiller videospill og spiser donuts. Ja, jeg veldig spent på det her. Oi! Stakkars dame. Nei, herregud, han her jo helt asshole! Blunker du til meg? Ok. Oh my god! Herregud, jeg sitter her med tidenes gåsehud. Jeg bare... Hva skjer? Det her lot mamma og pappa meg spille når jeg var liten. Oh, Jesus Christ! Altså, det spillet her er jo helt drøyt. Altså, det er nesten så jeg ikke har lyst til å spille det videre, liksom. Å, herregud. Jeg er veldig spent på det her. Jeg skjønner ikke egentlig hvorfor mamma og pappa lot meg få til å spille det her når jeg var liten. Jeg kommer til å velge junior, fordi jeg har ikke spilt det her på mange år. Jeg kommer ikke av peiling hva jeg driver med. First game, yes. Ja. Åh, det ser sånn som det er brettspill! Det kan bli litt gøy da. Skal jeg gjøre noe, eller? Hello, first your hospital needs a reception desk. Select one from corridor. Der har vi den. Er det noen muligheter på... Nei. Ok, vi skal tydeligvis ansette hun der. Skal vi bygge et diagnoserom? Hvordan flytter jeg her da? Der. Kan vi ta... Place the door. Da kan vi ta den der. Oi. Ok, jeg vet ikke hvordan jeg gjorde det der for å få snudd på ting. Ok, jeg fant ut. Men jeg har egentlig litt lite rom her, merker jeg. Trenger vi en doktor? Ok, det var det basice med å sette sammen hotellet. Sykehuset. Your doctors are going to need all help, bla bla bla. Ok. Ja, hvem trenger å lese når du bare kan go as you do? Hva er det vi egentlig skal nå? Skal bygge flere rom, kanskje? Treatment. Generell... Å, herregud!
Gud, så trenger vi en doktor inn der. Kan jeg gjøre om rommet sånn her, eller? Nei, jeg tror ikke jeg kan det. Trenger vi en ny doktor? Ok, vi trenger en sykepleier. Vi trenger et ansatt rom. Staff room. Okay, jeg tror jeg kanskje har tabba meg ut litt i forhold til ting her. Vi trenger en doktor, og så trenger vi også en handyman. Hva betyr det her da? Ah! Jeg har ikke igjen noe tid på å bygge. Toalettet trenger vi. Ah, Gud. Det er så mye lyder og alt her. Ok. Men kan jeg... Jeg kan ikke endre rom, da. Tydeligvis ikke. Men vi trenger noen benker. Kan vi ta en 5 av den? Tre. Tror vi trenger litt mer, ja.
Han bare trenger hjelp med. Ja, hva det? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med deg! Ok, jeg må holde balansen min over 1000. Sånn at det sykehuset vårt her kan løpe. Altså, det er så vanskelig å oversette samtidig som jeg gjør ting. Så det er derfor jeg ikke sier det som står her. For jeg vet at jeg har mange unge seere, så de skjønner ikke alltid engelsk. Og ja. Men kanskje vi skal tatt om noen flere toaletter her. Vi har oppdaget en ny tilstand, det er bloaty head, altså det er sikkert sånne store hoder som enkelt hadde gjort å komme inn med. Sniffe ost og drikke urent regnvann. Æsj. Oi shit, første VIP-besøket kommer. Foran til å vente vi mens vi bygger noen flere sånne her rom. Vi trenger flere diagnoserom. Sikkert den her, da. Thank you.
Hva slags diagnoserom det de ute etter? Det for mange doktorer. Kanskje jeg har tabba meg litt ut på... Ja. Men hvordan får jeg rive rom her da? Eller flytta? Så vi skal da kure 4 pasienter til, og så har vi da klart den her. Ja, jeg vant 1500. Bygge noen toaletter, kanskje nede i hjørnet her. Peiling på hva jeg egentlig skal gjøre her. Men det virker som at sykehusmøte er ganske greit da. Litt lav moral på de ansatte mine her. Ja, det var egentlig ikke så veldig ille, men noen av dem er litt trøtte. For mange leger. The amount of litter, det er jo ingenting her. Det du snakker om, da. Det får jo ikke noe kjøpt sånn der søppelbøtte. Det er ikke så ille det. Jeg vet ikke hva jeg driver med her i det hele tatt, så det her har jo vært morsomt, kan man jo si. Så da ses vi igjen i morgen. Jeg tror jeg bare tar avslutt her nå, for jeg har ikke peiling på hva jeg driver med. Men jeg håper i hvert fall at du har hatt det gøy, og så ses vi igjen i morgen. Ha det bra!